Postmann Pat, Postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Alltid tidlig ute, på sin postmanns rute, har han all posten med seg i sin bil. Postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Pat skal kjøre bil han, og det er med et smil han, drar av sted i sin bil med dagens post. Alle mennesker kjenner bilen hans, små og store smiler når han vinker til dem. Noen lyder kjenner de godt, sånn som bank, ring. Han har brev til deg. Postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Pat skal kjøre bil han, og det er med et smil han, drar av sted i sin bil med dagens post. Drar av sted i sin bil med dagens post. Drar av sted i sin bil med dagens post. Det var på tide å levere posten i Greendale. Få komme oss av sted, miss. Denne gamle bilen, tenkte Pat. Var det ikke på tide at han fikk noe litt mer moderne? Før han kjørte ut av byen, stoppet han ved prestegården. Hjelpe meg! Nå haster det! Å, det var fint! Der har vi Pat. Hallo, Pat. Så godt at du er tidlig ute i dag. God morgen, pastor. Hjelpe meg! Nå haster det! Hva er det som haster? Å, kom inn, Pat. Du kan sikkert hjelpe meg. Det gjelder altså herr Pringle og majoren. Altid ut i siste øyeblikk, herren forbarme seg. Det er denne filmen de skal vise. Den som handler om... ja, hva var det majoren sa da? Det var noe om flyging, tror jeg. Her står det... Det skal komme en overraskelse. Ja, det vil jeg gjerne få med meg. Ja, du må endelig komme. Til... Ja, takk. Ta med Sara og Julian. Ta med så mange du kan. Det er i overmorgen. Saken er at vi har nesten ikke tid til å spre nyheten. Ah, ta det med ro. Det kan jeg ordne. Jeg treffer de fleste hver dag. Det var snilt av det. Kanskje du kunne gi dem et flygeblad også? Frøken Hubbard skulle kopiere dem opp på denne maskinen sin. Ja, jeg skal til henne nå. Da skal jeg ta med en stor bunke flygeblader. Takk for teen. Ha det. Farvel, Pat. Pat lurte veldig på hva overraskelsen kunne være. Skulle majoren kle seg ut? Kanskje han ville dukke opp i ny bil? Man tror om frøken Hubbard visste noe om saken. Her er vi. Ja, nå håper jeg at flygebladene er klare. Er det noen hjemme? Åh, god morgen, Pat. Åh, det var godt at du kom. Hallo, frøken Hubbard. Er det noe i veien? Kopimaskinen stoppet mens jeg holdt på å kopiere disse flygebladene for... Majorens filmfremvisning. Åh, så du vet om det. Vel, vi har ikke sekund å miste. Det haster veldig. Men du finner sikkert feilen på et øyeblikk. Tja, jeg vet ikke. Ja, vi får bare prøve å dytte på forskjellige ting og se hva som skjer. Har du prøvd disse knappene her? Selvsagt. Og denne delen her skal vel bare gli opp. Åh, den gikk av. Åh! Vær forsiktig, da. Nå
tro hva som skjuler seg her? Ja, her er det i hvert fall noe som har løsnet. Det er utrolig hvor mye rart som finnes på disse greiene. Små dører som... Oi, oi, der var det noe som falt ut. Åh, for et forferdelig søl. Gulvet mitt! Åh, hva er det sorte pulveret? Åh, uffa meg! Det var et fryktelig griseri. En skulle ikke tro at det var så mye rart inni her. Vent litt nå. Hold den. Åh, Pat, jeg er litt bekymret. Så må delene på plass igjen. Det må være noe inni her. Se der, ja! Det var et ark som hadde satt seg fast. Sånn. Hvor skulle denne være, da? Det låter ganske merkelig. Men den fungerer. Den går seg sikkert til snart. Det blir temmelig flekkete og litt skjevt, synes du ikke det? Det gjør ikke noe. Det viktigste lar seg tyde. Jeg skal fortelle folk om det som er uleselig. Men nå må jeg dra. Ha det! Men Pat, hva med dette rotet da? Nå har jeg aldri... Miss syntes at Pat kunne trenge å vaske seg. Kanskje hun skulle gi ham en kattevask? På den andre side, kanskje ikke. Lukten av svidd papir var ikke fristende. Neste stopp, Thompson-gården. Hallo, Pat! God morgen, Pat. God morgen. En temmelig skitten en, vil jeg si. Jeg visste ikke at du feide skorsteiner på fritida, Pat. Vi har et par som kunne trenge en omgang. Du må ikke høre på han, Pat. Men vi har masse varmt vann hvis du vil vaske deg. Nei takk, Dorothy. Jeg har ikke tid. Jeg har en masse post å levere, og disse flygebladene om majorens filmfremvisning. Ja, dere kommer vel? Ja, det kan du være sikker på. Bare vi ikke blir like skitten i fjeset som du, Pat. Nei, det er ingen fare for. Ha det. Ha det, Pat. Ha det bra. Kjørte videre. Ted Glenn sto og sorterte planker da Pat kom. Hallo, Pat! Hallo, Ted. Hva er dette her for noe rart? Skal de vise film? Ja, jeg har bestandig vært interessert i flyging. Ja, den filmen må jeg se. Men hva er det du har holdt på med da? Har du tuklet med den gamle kjæra di igjen? Det er en lang historie, og jeg har det veldig travelt. Men vi ses på filmfremvisningen da. Ha det! Ja, det gjør vi. Lykke til! Og så var det klart for filmfremvisningen. Jaha, så var det selve filmrullen. Barna setter seg foran. Når begynner det da? Nei, skal de selge iskrem? Kom og sett dere. Majoren er selvsagt sent ute. Der er Pat, ja. Han kan sikkert hjelpe oss. Har du sett majoren, Pat? Er han blitt borte for deg, pastor? Har jeg fortalt deg om overraskelsen? Overraskelsen? Jeg tror du nevnte noe om den, ja. Ja, majoren lovet en overraskelse, men uffa meg, han er jo så sent ute. Hør her, jeg stikker opp til herregården og ser om han trenger hjelp med noe. Det skal gå kjapt.
på Garner herregård stod et stillas ved den ene veggen. Men majoren var ikke å se. Åh, han sikkert ikke hjemme. Hjelp! Ohoi! Hva var det? Du der nede! Jeg hører stemmer. Pat, kan du ikke høre meg? Hallo? Mannen forundrer meg døv! Hvor du? Pat! Det noen på taket? Major Forbes satt i en kurv under en luftballong. Det meg, din tosk! Hør nå her, Pat! Forankringstauet har surret seg rundt skorsteinspipen. Vær snill og kom opp hit og se om du kan få hjulpet meg løs. Jeg? Opp dit? Nei, jeg liker meg ikke høyder. Jeg blir så svimmel. Hvorfor det alltid jeg som havner opp i noe sånt? Skulle ønske Ted var her. Han ikke redd for å klatre opp på et tak. Hva gjør du her oppe, major? I den kurven der? Vi har ikke tid til småprat nå. Få løs det tauet der! Dette nesten utrolig. Det har surret seg fast rundt skorsteinspipen! Et øyeblikk. Det ikke så lett på denne taksteinen. Oi! Jeg skal snart få deg løs. Åh, hvilken vei går det? Kom igjen, Pat! Jeg gjør så godt jeg kan. Skynd deg! Skynd deg! Jeg sent ute! Opsan! Hvor skal du nå? Du kan ikke dra ennå. Du må snu. Jeg vil ikke være med. Nå kommer jeg straks. Nei, men jeg henger jo her, og det ikke hyggelig. Nå som vi flyr, må vi sørge for at alt i orden. Hjelp! Jeg vil av! Åh, hvor bilen min? Beklager. Kan ikke stoppe nå. Du får bare henge på. Åh, det fryktelig langt ned. Hjelp! Dra meg opp! Slutt med dem, maserne! Kom deg oppi! Hiv-ho! Sett meg ned! Jeg vil ikke være med opp! Det ingen fare nå. Her det helt trygt. Hvor blir det av majoren? Jeg kan ikke se noen ting. Kan du opp sånn? Åh, unnskyld meg. Ja, det all denne stirringen mot himmelen. Jeg blir helt ør i hodet. Overraskelsen skulle komme fra himmelen, pastor. Men jeg skjønner ikke hva det har med major Forbes å gjøre. Se, hva det? Hvor da? Hvor da? Se på den store tingen i lufta. Den kommer hitover. Der en ballong! Der kirken og postkontoret. Følg med, major. Vi styrer rett mot et tre. På tide med litt varm luft. Opp med henne. Nå har jeg aldri Pat og majoren i en luftballong. Ja, det var virkelig en overraskelse. Majoren og Pat kommer dalene ned fra himmelen. Der majoren. Og Pat! Å, så gøy! Jippi! Jippi! Det var bra! Kjempebra! Har jeg aldri stått? Har aldri greit dette uten Pat? Disse dumme skorsteinspipene mine. Det blir sittende fast, vet du! Jeg ante virkelig ikke at du var ekspert på luftballonger, major. Ja, dette må du fortelle oss mer om. Jeg vet ikke det. Hallo, alle sammen. Hyggelig at så mange har funnet veien hit i dag. Jeg tenkte det kunne være av interesse å høre om mine reiser i luftballong forskjellige steder i verden. Vær stille, alle sammen. Vær så god, herr Pringel. Jeg var en periode stasjonert på vestkysten av Afrika. Og min første reise begynte like utenfor byen Bingi. Jeg husker hvordan jeg så vidt gikk klar av hustakene. Postmann Pat, postmann Pat, med sin svarte og hvite katt.